Yo, Filmfrosk her! Nå skal jeg gjøre noe som kanskje litt sånn etisk på kanten. Jeg skal anmelde alle deltakere i spillet. Ikke anmelde til politiet, slapp av. Jeg skal rett og slett redusere dem til produkter som vi kan anmelde. Og jeg kommer også til å si om hver enkelt deltaker spiller spillet, utenfor hva jeg tror da. Og det her skal jeg så klart gjøre med humor og glimt i øyet. Så ikke noe hat her, ok? Rekkefølgen tilfeldig. Jeg begynner med Steffen Eriksen. Han virker som en hyggelig type. Altså sånn genuint hyggelig. Kanskje smått naiv, ikke noen stor spiller. Tror ikke han spiller spillet så veldig. Men han virker veldig glad for å være med. Noe jeg synes veldig sympatisk, for det faktisk et stort privilegium å få være med på noe sånt. Vi går videre til Ida Elise Broch. Jeg har hatt litt sånn inntrykk av at hun alltid spiller den samme rollen. Viser seg at hun spiller bare seg selv. Akkurat som sine rollefigurer, så har hun tilsynelatende veldig lav terskel for å synes at noe crazy og sprøtt, liksom. Hei, halla. Halla. Altså, halla med A og ikke O. Crazy gerning, altså. Spiller du spillet? Ja, altså, hun prøver i hvert fall å være litt sneaky. Virker kanskje som hun har et og annet å lære når det kommer til det. Og så nå nylig da, hun kom inn i kjellerlaget. De ville ha hun der. Og det første hun gjør å svike kjellerlaget. Ikke supersympatisk, vil jeg si. Vi går videre. Herman Dahl. Han virker veldig trivelig, mild, liker nok ikke konflikt. Og så klart, han kommenterte på Instagrammen min en gang, så vi jo basically bestevenner. Erteris. Spilleren spillet. Han kan nok spille spillet. Han ung og oppvakt. Han vet hva det går i, men jeg tror kanskje ikke han liker å spille spillet. Sikkert fordi han såpass trivelig. Videre, Martha Leivestad. Hun tar seg ikke selv høytidelig, og det kan jeg like. Og så virker det som hun av og til kan være litt småmorsom. Jeg litt usikker på hun nok litt spiller. Det litt vanskelig å vite hvor hun står, delvis fordi hun sånn useriøs type. Men jeg ser for meg at hun kan flippe rundt og bli seriøs, og virkelig sånn spille. Neste, Victoria Skau. Litt sånn dramatisk type. Kan det være alderen? Hun synes at det meste en crazy game changer. For et spill! Hun må kanskje passe seg litt. Hun må huske på at du ikke kan stole på noen, inkludert sniken over alle sniker, Danby Choi. Hun nok litt på spilleren, men også ganske naiv. Lett sjokkert. Vi går videre til Line Andersen. Sneaky dame. Virker smart og ikke naiv. Jeg ville vært på vakt mot hun. Du vet ikke hvor du har hun hen. Så hun absolutt en spiller. Virker ganske taktisk. Nok litt på allianser og sånn. Så ja, jeg ser for meg at hun kan nå langt. Med mindre hun blir dolka noe kraftig. Videre til Vidar Magnusson. Snodig type. Jeg tror han rar på ordentlig. Og ikke sånn «Ei, jeg så sprø!» Men sånn «Åja, den tingen jeg gjør rart, ja?» visste jeg ikke. Det en forskjell, da. Folk som sier at jeg sprø som regel ikke sprø. Tror han tar med en del av seg selv inn i sine roller. Sin quirky humor og væremåte, blant annet. Tidligvis så har det virket som at han kanskje nesten kjeder seg litt i spillet. Jeg vet ikke i hvor stor grad han gidder, rett og slett, men jeg tror han kan spille. Han jo ganske smart, vil jeg tro. Anette Hoff. Her har vi en skuespiller som ikke spiller seg selv i alle roller. Hun spiller ofte litt sånn halvsnobbete, småfrekke typer, som virker nesten stikk motsatt av sånn hun faktisk Hun mer en sånn naiv, uskyldig dame. Tilsynelatende helt uforberedt på et sånn kynisk reality-spill. Og det jo egentlig bare bra. Godt tegn. Ingen naturlig spiller, men hun kan nok hvis hun vil. Eller må. Neste, Martine Lunde. Tror hun ble kneppet ned et par hakk da hun gikk i kjelleren. Bokstavlig talt. Jeg synes hun ble mer sympatisk etter det. At hun sammen med rikspyse nummer 1, det får noe være hennes sak. Håper de aldri skal bade i Norge sammen. Hun her godt kjent med å spille spillet. Hun lærte jo til og med bort en del hemmeligheter til kjellerlaget. Og jeg må si, det er flere andre jeg heller hadde sett gå enn hun. Så jeg synes det var litt dumt faktisk. Neste, Danby Choi. At han skulle være en sånn snikete liten sneglesnik, det burde jeg kanskje vært forberedt på. Men det var jeg ikke. Og selv om jeg hater allianser og sneaking og sånn, så må jeg jo si at fytte rakkertotten, han god på det. Han spiller spillet nesten for mye. Han bedriver et farlig spill som fort kan rakne, for han har stelt i stand en del. Så ja, vi får se hvordan det går. Nest siste, Henrik Fladseth. Jeg synes han litt morsom.
Han virker å være ganske kjapp i nøtta også. Han har jo et sterkt humorelement, som jeg tror kan bli en fordel her. Tror du kan komme godt med. Se for meg at jeg kanskje kan gi et lite metablikk av og til. Det kan være veldig lurt å evne å ta ironien i ting, og ikke være sånn for fokusert på, ja, sånn som jeg ser for meg kanskje Dambi Choi kan bli. Apropos Dambi Choi, når han Fladseth forteller Dambi Choi at han må slutte å være så veldig sånn der snikefyr når han løper rundt som et piskaskinn, det et godt eksempel. Komisk. Komisk for oss, og nyttig for Dambi. Fladsetten skjønner nok spillet, men jeg vet ikke i hvor stor grad han liker å spille. Men igjen da, han likte den kongeoppgava, så kanskje han egentlig liker det. Virker veldig flink til å juge i hvert fall. Og til slutt, Erik Torstvedt. Eller Erik Torstvedt, som du kanskje trodde. Her har vi også en trivelig fyr, tror jeg. Positiv. Se for meg at han får bare et større og større blikk på ting jo eldre han blir. Og det går ikke sånn alltid for folk, så det er jo fint for han, og bra. Spiller han spillet? Han er sikkert i stand til det, men jeg tror han vil heller være et liksom, trivelig og hyggelig enn å spille et kynisk spill. Jeg tror ikke han liker sånn sniking, rett og slett. Hvem som vinner det her er veldig vanskelig å si, fordi at det er curveballs hele tiden, men det er jo nærliggende å tenke, liksom, Dambi Choi, Line Andersen, kanskje Fladsetten, jeg vet ikke. Ja, men det var ikke egentlig det jeg skulle ikke spå hvem som vinner, men jeg synes det er litt morsomt, og jeg er litt irritert på meg selv for at jeg har latt meg bli dratt inn i denne reality-tullet her, men det er liksom litt morsomt. Men en ting som jeg har lurt på om andre har hatt samme følelsen, jeg synes nesten er litt kjipt at kjellerlaget nå har kommet opp, for det, ja, jeg gledet meg til det skulle skje, men det var noe med denne følelsen av å vite om kjellerlaget uten at de oppe visste om det. Den følelsen bare gjorde meg så godt. Jeg visste noe som vi elsker vel å vite, noe som ikke alle andre vet. Men den følelsen er jo nå borte, og ja, reaksjonene var vel ikke så episke som man kanskje kunne håpt. Men igjen så er det liksom sånn, de bygger jo opp. Der inne har det jo bare gått en uke, så det er jo ikke helt det samme. Men ja. Så det var min lille anmeldelse av spillerne i spillet. Enig, uenig, hvem er din favoritt, eller hvem tror du vinner? Synes du Elise var en Judas? Alt det kan du kommentere under her, så prates vi. Takk til mine patrons, det er de du ser bak her nå. De spiller ikke spillet på TV 2, men de spiller spillet som er og støtter meg på Patreon. Så det går an, og det er kult. Ok, vi prates. Hei! Dette er et hologram. Filmfilm. Du har nettopp sett en filmfrosk video. Hvis du likte det du så, kan du se en til. Og hvis du vil, kan du abonnere. Abonnere. Det er gratis. Det settes stor pris på.